Prioriteringsdebatten i Norge har jo gått over ganske lang tid med varierende styrke. Den generelle diskusjonen har en jo hatt ikke minst knyttet til både Lønning 1 og Lønning 2-utvalget, men også til stortingsmeldinger om verdier i helsetjenesten som ble lagt frem av Bondevik I-regjeringen, om diskusjonen rundt prioriteringsforskriften som også gjelder. Så han har på en måte møtt etableringen av prioriteringsutvalget under Bondevik II-regjeringen. Så han har møtt prioriteringsdebatten på ulike måter. Men dette er en debatt som det er nødvendig å ha gående kontinuerlig. Og derfor vil jeg også takke interpellanten for å ha tatt opp denne diskusjonen nå, fordi dette opplever på mange måter en reaksjon på den serien som Aftenposten hadde i vår om prioritering, da en kunne få et første inntrykk av at helseministeren ikke ønsket debatten fordi at den kunne virke skremmende. Det har vi fått oppklart i dag, at det er ikke helseministeren sitt ønske, og det er jeg veldig glad for. På mange måter så kan en si at prioriteringsdiskusjonen foregår på avveiningen foregår på 3 ulike nivåer, der det vil være behov for politisk deltakelse med forskjellig styrke. Det første nivået er jo helt åpenbart et veldig politisk nivå. Det er når en prioriterer av den totale samfunnsressursen mellom helse og andre oppgaver i samfunnet. Da er ikke minst det at en nå har en bedre kontroll på helseforetakenes økonomi viktig, fordi det gjør at helse ikke har en fortrinnsrett i forhold til andre samfunnsoppgaver, men går inn i en politisk prioriteringsdiskusjon. Men det er også prioritering innenfor helsesektoren mellom somatikk, rus og psykiatri, for eksempel. Jeg mener at den politiske deltakelsen har vært helt avgjørende for å løfte rus og psykiatri. Det hadde ikke vært i de årene der en på en måte lot fagområdet selv få lov til å prioritere, så fikk somatikk fortrinnsrett. Først når en politisk prioriterte, så klarte en å gi de pasientgruppene som det da hadde fått lavest prioritert, fortrinnsrett gjennom å si at veksten innenfor psykiatri og rus skal være større enn veksten innenfor somatikk hver for seg. Et veldig godt eksempel på der politisk har klart å prioritere. Det andre området er prioriteringen knyttet til for eksempel at det kommer nye behandlingsmetoder, nye medisiner, der på mange måter faget møter politikken på like vilkår på mange måter. Det er kanskje det mest krevende området i årene fremover. Det er jo der først og fremst prioriteringsutvalget har en viktig rolle, men det er en diskusjon som jeg mener at vi som de politisk ansvarlige ikke bare kan overlate til prioriteringsutvalget, men må også delta i politisk. Det vil også kreve at en har en felles arena mellom faget og politikken i forhold til denne type diskusjoner, fordi han kan ikke løsrive den type prioriteringsdiskusjoner hverken fra faget eller fra politikken. Og så er det den tredje, og det er den situasjonen som de fleste av de ansatte i helsevesenet står forbi, nemlig de tusener av prioriteringer som foregår i helsevesenet hver eneste dag i møte mellom helsepersonell og den enkelte pasient. I for eksempel vurderingen av eller prioriteringsforskriften. I den diskusjonen vil jo vi som politikere ha en mindre rolle utover at de som jobber i helsevesenet må føle en trygghet for at de har den politiske ledelsen i ryggen når de foretar disse vanskelige prioriteringer, og at det er et system å foreta prioriteringene innenfor. Det vil derfor være behov for kontinuerlig en diskusjon om prioriteringer i årene fremover. Et av de områdene som jeg har tatt til orde for at det er behov for en diskusjon rundt, er knyttet opp mot det egenandelssystemet som vi i dag har i helsevesenet. Jeg mener at det er behov for et offentlig utvalg som nå ser på hvordan egenandelen i dag fungerer, både i forhold til å følge opp de politiske prioriteringene som ligger mellom ulike områder, i forhold til at egenandelene må ha som målsetning å skjerme de med de største utgiftene og den dårligste økonomien mest, og at dagens egenandelssystem i realiteten er et lappeteppe uten en helhetlig
sammenheng, som dermed også virker veldig urettferdig for mange pasientgrupper.